Jeg har ikke brukt elektrisk tannbørste på 20 år. Jeg hadde nok ikke skaffet meg det nå heller om det ikke var for at jeg skulle teste den nye Oral-B iO Series 9S. Men yes, det føles bra. En helt annen greie. Det rister i hele munnen, men det er ikke så ille som jeg kan huske fra da jeg var barn. Tannbørstene hadde dessuten ikke kunstig intelligens den gangen. Eller app, for den saks skyld. Eller altså, apper fantes jo ikke. Men denne har både app og kunstig intelligens. Og en sensor som merker om jeg trykker for hardt. Ja, det har kanskje skjedd en del da. Men det har ikke skjedd så mye heller. Den ser jo ganske lik ut som den jeg hadde for lenge siden. Betyr det at de elektriske tannbørstene kommer til å se ganske like ut om 20 år også? Eller, når jeg tenker meg om, så ser jo denne hakket kulere ut enn andre elektriske tannbørster jeg har sett, egentlig. Den har to knapper som tar deg rundt i menyene. Og så føles den solid og god i hånden. Supersensitive, tongue clean, daily clean, sensitive, whiten, gum care. Supersensitive, tongue clean, okay. Let's try the tongue clean function. Den har jo virkelig en haug med funksjoner, den tannbørsten her. Eller altså 7 stykker da. Og tungepussing er en av dem. Og det der med kunstig intelligens er jo et buzzword da. Altså det sitter jo ikke en liten bevissthet inni her og tenker på tennene mine. Men jeg skjønner faktisk hvor i munnen jeg pusser. Og så deler den opp munnen i forskjellige zoner og viser meg hvor jeg pusser for lite på appen. Thank you. Men jeg pusser visst ikke så veldig bra. Bare en score på 65 av 100. Og 3 sekunder av tiden så puster jeg for hardt. Nei, jeg blir jo sikkert flinkere med tiden da. Jeg tror egentlig jeg har pleid å pusse tennene mye lenger enn 2 minutter før. Kanskje 4 minutter. Ikke så fornøyd, nei. Så kan det være at jeg sparer litt tid fremover. Så blir det en ny dag. Jeg begynner å like denne tannbørsten, jeg. Men den pusser litt hardt, synes jeg. Den lyser nemlig rødt hvis man pusser for hardt. Man pusser litt løsere, da. Eller går over til sensitive mode. Eller supersensitive, kanskje. Ja, det var bedre. Det er deilig at man kan bytte mellom forskjellige modes. Det kunne ikke tannbørstene for 20 år siden. Her har man også intense mode. Og en modus for å få hvitere tenner. Og gum care. Den er nok lur om man får litt sårt tannkjøtt. Oi, oi, oi. Sjekk de tennene der da. Skikkelig Colgate-smil. Jeg mener selvfølgelig Oral-B-smil. Dette er jo som har vært hos tannlegen jo. Det der ble bra det. Nå må jeg bare begynne å smile med tennene. Halla? Nei, jeg har egentlig ikke noe å utsette på denne tannbørsten. Jeg er rett og slett spent på tennene mine fremover. Og det at den ikke er mekanisk drevet, men drevet av magneter, gjør den jo enda mer stillegående enn noensinne. Og så skrur den seg på når man løfter den opp og skrur seg av seg selv. Og så lader den fullt på 3 timer, og da kan du bruke den i 2 uker. Men den er jo dyr da. 3000 kroner. Og jeg som pleide å betale 20 spenn for en tannbørste. Men det er iO9 da. iO8 og iO7 er jo litt billigere. Men jeg synes jo at Oral-B kunne lagt ved en ekstra børste til den prisen. Men de varer lenge da, og så står det til og med i appen hvor lenge det er til man må bytte børste. Jeg må bytte i november.